Det satses godt på toppen av norsk helsevesen. Nesten 200 sjefer tjener mer enn helseministeren. Uhørt, mener Senterpartiet, å legge skylda på en sykehusorganisering de vil avskaffe. Klassekampen har talt opp at 198 helsetopper tjener mer enn Bent Høies 1,4 millioner kroner, og 70 faktisk mer enn statsministerens 1,7 millioner. Kjersti Toppe, helsepolitisk talsperson i Senterpartiet og lege. Velkommen. Takk for det. Sint? Nei, ikke sint, men jeg synes jo det der er problematisk da, når det er så mange av lederne i helseforetakene som har så høye lønninger, så tenker jeg at det er problematisk. Og dette er jo en sak som en politisk har tatt opp i flere år. Denne utviklingen der en får en økte lønninger på toppen, mens det er veldig mange andre yrkesgrupper i norske sykehus som tjener under gjennomsnittslønn, og i alle fall mener at de må ha høyere lønn. Så det er noe med også den, det området disse lederne leder. Det er 100% offentlig finansiert, det er grunnleggende velferdstilbud. Og da tenker vi at det rimer dårlig med den lønnsutviklingen som har vært, at det er så mange ledere som har lønn over helseministeren sitt nivå. Men altså, er det noe nytt at direktører tjener penger? Helsevesenet er kanskje største og viktigste virksomheten i Norge. Er det ikke bare fornuftig egentlig? Nei, jeg mener absolutt ikke det er fornuftig, og jeg tror faktisk mange folk reagerer på at akkurat dette tilbudet skal bli dominert av at du har så mange ledere som tjener på et helt annet nivå enn det som de andre ansatte i helsetjenesten da. Og det er jo ikke det at noen kan tjene veldig bra når de har et stort ansvar, men det går jo på at det er såpass mange som ligger på dette nivået, altså 200 stykker i norske sykehus som tjener mer enn helseministeren. Jeg tror det er mer da enn reagerer på enn at det er noen med stort ansvar som ligger på såpass stort, høyt lønnsnivå, hvis de har et stort ansvar. Sveinung Stensland, helsepolitisk talsperson Høyre. Hva synes du om disse lønningene? Vi har mange utfordringer i norsk helsetjeneste. At vi har mange direktører er ikke den største utfordringen vi har. Men klart vi har noen tilfeller på lønninger som kanskje er litt umusikalske. Samtidig så må vi ta inn over oss at noen av disse helseforetakene er de største virksomhetene vi har i Norge. Det er store bedrifter med svært mange ansatte og stort ansvar. Det er den ene siden av det. Og den andre siden er at rekrutteringsgrunnlaget for mange av disse stillingene er jo folk som allerede har godt betalte jobber i klinikken eller i andre deler av samfunnssektoren. Så spørsmålet er jo om vi vil tiltrekke oss gode ledere i disse virksomhetene som er så viktige for Norge, og som også har tjent oss godt, og vi har jo nå vist gang på gang at denne helsetjenesten fungerer godt. Du synes det er fornuftig? Nei, jeg synes ikke. I alle enkelttilfellene har ikke jeg sett på, men at du har en så høy lønnsdannelse, det er ikke nødvendigvis bare bra. Men i noen tilfeller så er det ikke vanskelig å forstå at en person ikke vil gå ned i lønn for å påta seg et større lederansvar, noe som har vært eksempel i mange tilfeller. Når vi har sett gjennom pandemien nå, så har vi sett at man har snakket mye om intensivsykepleiere. Det har gjort at Norge må holde stengt kanskje lenger, fordi man helsevesenets kapasitet er begrenset. Det har ikke vært så mye snakk om at man mangler ledere. Tenker du da om at du ser helseforetakene er gode til å rekruttere ledere, gi lønn, men man klarer ikke å rekruttere nok kritisk helsepersonell? Det er de samme helseforetakene som ansvarer for det. Nå har vi heldigvis vesentlig flere sykepleiere, intensivsykepleiere, alle typer helsepersonell, enn vi har ledere i disse helseforetakene. Det er ikke noen tvil om. Nei, vi har 26 lokale helseforetak og 4 regionale helseforetak, som til sammen har flere 100.000 ansatte som skal styres. Så dette er virkelig store bedrifter. En av deres viktigste oppgaver er faktisk å rekruttere kritisk helsepersonell, og det er det jo mangelvare. Men det er en politisk oppgave å sørge for... Er ikke det et paradoks? Jo, absolutt. At de klarer å rekruttere ledere, men
bør du heller kritisere meg som helsepolitisk statsperson i Høyre, for det er et politisk ansvar å sørge for at vi utdanner norsk helsepersonell. Det er et politisk ansvar å sørge for at vi får god rekruttering. Det er en helt annen diskusjon, og det har vi vært i første tid innrømme at vi trenger mer helsepersonell. Derfor har vi utvidet utdanningskapasiteten for de aller fleste helsefagene, og vi har også ansatt betydelig flere helsepersonell de siste årene enn vi har hatt før. Pasientbehandlingen i Norge går opp, antall konsultasjoner går opp, og ventetidene går ned. Så hvis du måler helsetjenesten på hva en faktisk leverer, så går alle pilene i rett retning. Flere blir behandlet, og behandlingen er bedre enn før. Da fikk du sagt det også nå. Toppe, dere har et grep. Ganske stort grep. Som dere vil gjøre med helseforetakene. Og som dere mener vil løse mange av disse problemene. Ja, det er klart at vi mener at den lønnsutviklingen og den store økningen i antall direktører på norske sykehus med millionlønninger, det er en direkte resultat av helseforetaksmodellen. Og jeg sier det hadde aldri skjedd hvis sykehusene våre hadde blitt styrt og organisert på en annen måte, altså under en vanlig forvaltningsmodell som man styrer da ellers de andre velferdstjenestene våre. Og jeg kjøper ikke den forklaringen at en er nødt til å gi mye høyere lønn til ledere for å klare å rekruttere når vi står og mangler 28 000 sykepleiere i 2035 og har stor manko nå. Altså det hører ikke hjemme i denne diskusjonen. Jeg kan ikke forstå at en må gå opp i såpass høyt lønnsnivå for å klare å få folk med riktig kompetanse. Det er også snakk om ikke bare de øverste ledere, men det er sånn som økonomidirektører, kommunikasjonsdirektører og så videre som er på dette her. Men i alle fall, dette er en uting med helseforetaksmodellen. Vi ser også at på tross av at de... For å ta derfra da, siden ja. Det er en uting, hvor sterkt er kravet nå? Skal de avvikles hvis dere går i regjering? Ja, Senterpartiet er jo tydelig på dette i vårt program, at vi ønsker å avvikle helseforetaksmodellen. Vi mener at ikke denne markedstankegangen passer inn i denne type velferdstjeneste. Og dette med antall direktører og lønninger er jo en del av det som vi mener ikke hører hjemme. Og der vi kunne organisert og finansiert tjenester på en billigere og bedre måte. Vi ønsker å erstatte dette med en forvaltningsmodell for norske sykehus, og der går vi til valg på. Det er der vi da prøver helt sikkert å forhandle om når den tid kommer med de andre partiene. Ja, for dere sitter og forhandler nå. Ja, vi sonderer vel nå. Ja, dere sonderer, og det er snakk om det skal over i forhandlinger, formelt sett. Vil det si at dere kan ikke sitte i en regjering som styrer på helseforetaksmodellen hvor de består? Først og fremst så har vi gått til valg på en ny regjering, der vi får en ny retning i helsepolitikken, der vi ikke viderefører Høyre sin helsepolitikk, som har videreført den markedsøkonomiske prinsippene inn i sykehusene, og vi og forsterker den. Så har jo vi vårt program, og vi er klare på hva som er våre løsninger, at vi vil erstatte helseforetaksmodellen, vi vil en annen type finansiering, der det ikke er så der vi rammefinansierer i stedet for stykkprisfinansiering, der vi også vil skille finansiering og drift. Så får jo vi se hva vi får igjennom, men det er klart at dette er en veldig viktig sak for oss, for dette handler jo også om grunnlaget for hele sykehusdrift og hvordan dette viktige velferdstilbudet blir utformet og hvordan utvikling vi kan ha i årene fremover. Det har sammenheng med modell og med finansiering. Og siden du nevner at dette er Høyres helsepolitikk, så er det kanskje greit å nevne at det er Arbeiderpartiet som skapte helseforetakene tilbake i 2001, da støttet av Høyre og Fremskrittspartiet. Arbeiderpartiet, de sa plent nei, de ville ikke stille i debatt i dag om helseforetaksmodellen, men Stensland, dere er jo ganske enige om å beholde helseforetakene. Ja, altså, er du redd for at Arbeiderpartiet
skal bøye av for kravene til Senterpartiet og Toppe? Jeg tror ikke Arbeiderpartiet kommer til å gjøre det, fordi Arbeiderpartiet er så tydelige på at denne modellen her har tjent oss vel, og de ser også at løsningen ikke er å kaste den over båten, men å gjøre gradvise tilpasninger, sånn som vi har gjort hele veien. Og Arbeiderpartiet har samarbeidet godt med regjeringspartiene rundt dette de siste 8 årene. Og det er jo interessant at det var et forslag om akkurat det som Toppe nå tatt ordet for i våres i Stortinget, som var fremme av Rødt, og det var Rødt og Senterpartiet Arbeiderpartiet er enige om mye der. Og da var Arbeiderpartiet enige med regjeringspartiene i at dette forslaget vil pulverisere ansvarsforholdene i helsetjenesten. Og dette å skille investering og drift, for eksempel, vil jo være veldig krevende å håndtere. Da går vi tilbake til det vi hadde når fylkeskommunene styrte sykehusene, der vi så en kronisk mangel på penger, og en så at en bygde bygninger som ikke hadde råd til å sette i bruk. Nå har en et system der en faktisk må veie investeringsevne og evnen til å drifte. Samtidig så har vi også styrer her i dag som fungerer godt. Vi har både RHF-ene og helseforetakene. Da er vi inne i detaljer, men jeg må spørre. Men det er ikke sånn at denne modellen her ikke innebærer styring. Tvertom så vil en modell som den Senterpartiet foreslår innebære at det blir mye mer statlig styring. I dag har vi regionale helseforetak som har sine hovedkontor rundt om i landet med lokalt forankret styrer, med lokal styring, men det politiske overordnede ansvaret, det ligger helt tydelig hos statsråden, som er den som har siste ordet i foretaksmøter, sånn at her er det en politisk styring, så Senterpartiet tjener et bilde som ikke stemmer. Sykehusene blir styrt, og de har stått godt i det. Toppe, bildet som ikke stemmer, og at vi skal sendes tilbake til fortiden, som Stensland sier. Nei, det stemmer jo ikke, og Senterpartiet foreslår jo at vi fremdeles skal ha statlig eierskap av sykehusene, så vi vil ikke gå helt tilbake til sånn som det var før, men vi vil sikre ikke bare politisk styring, som kan bli varetatt bare med at helseministeren gir et direktiv. Vi vil ha demokratisk styring, der folkevalgte står til ansvar for de beslutninger som blir gjort, og det er den store forskjellen på Senterpartiet og Høyre sin politikk. Og når det gjelder hva vi kan få til, så synes jeg det er interessant etter dette stortingsvalget, de partiene som står bak helseforetaksmodellen, altså Høyre og Arbeiderpartiet, de har ikke lenger flertall i den folkevalgte forsamling, og det bør jo også være et viktig signal inn mot Høyre. Arbeiderpartiet har jo... Da får vi se hvilket flertall dere klarer å skape bak deres krav i regjeringsforhandlingene. Tusen takk, Kjersti Toppe, og takk til Sveinung Stensland.